Jeg er dog en reisende i død og fordervelse. I nær 40 år har den prisbelønte korrespondenten Hans-Wilhelm Steinfeld dekket kriger og intervjuet statsoverhoder, sett regimer falle og gjenoppstå. Se på disse bildene. Smellene fra sjokkgranater begynte å dundre rett under balkongen hvor her ble mange mennesker såret. Hva sier vi? Nå... Direkte fra Russland, Hans-Wilhelm Steinfeld. Takk. Takk. Hei, velkommen. Takk for det. Du, du var altså, vi så jo bildene her, du var altså i Kiev 20. februar. Ja. Da var det 80 mennesker som mistet livet. Ja, på to dager. Hva var det du så? Ja, altså, vi sitter og spiser frokost, og som gammel gardist så hører du forskjell på rødfis og skarpe skudd, og det begynte å drønne noe forferdelig. Vi hadde rom på Hotel Ukraina, og fant et vindu ut mot Instituttgaten, og så at folk begynte å falle med TV-kamera. Og der sto jeg tror jeg talte 50 mennesker, som ble skutt. Mange av de døde på stedet. Det ser du på hodeskadene. Blodet flyter på fortauet. Og det er jo slik, Fredrik, at slavene elsker sine martyrer. Russerne gjør det. Ukrainerne gjør det. Og denne uken så fikk Kiev 80 drepte. Det var mye mer enn det som døde under statskuppet mot Gorbatsjov i 1991. Og mer enn nok til at president Viktor Janukovitsj på lørdagen flyktet hals over hodet med sikkerhetstjeneste, med politi. Selvfølgelig fryktet han Ceausescus skjebne fra romjulen 89. 80 mennesker drept av opprørspolitiet Berkut torsdag 20. februar i Kiev. Det er jo villskap. Nå prøver Janukovitsj, og i går kveld satt han sikkerhetssjef på russisk TV og påstod at det var lederne fra Maidan som hadde plassert ut snikskyttere. Jeg stod og så de snikskytterne, de skjøt på oss, og da måtte vi trekke oss. De lå på hustakene rundt regjeringskvartalet og presidenthovedkvarteret, og i front sto der to det vi kaller for pansrede personellkjøretøyer, PPK-er, fra Berkut, opprørspolitiet, og så prøver de menneskene nå å si at det var Maidanplass. Ja, dette så du selv. Ja, det er foraktelig. Sverige er veldig preget denne uken av en korrespondent, en veldig folkekjær Sveriges radiokorrespondent, som heter Nils Horner, som ble skutt på åpen gate i Kabul. Er en korrespondent egentlig trygg? Nei. I 1992 skulle dritfulle russiske kosakker under borgerkrigen i Moldova henrette min moldoviske researcher. Og de hadde satt han opp mot sandsekkene, og så sto en kar og tittet på mitt russiske korrespondentkort, og så sier han, så du er fra Norge, du, ja, jeg er fra Norge. Du holder jo på å drite på deg, ikke sant? Der står din medarbeider og gråter. Han skal dø. Og så spurte jeg mannen, har du vært i Norge? Ja, ja, det var et kjempeland. Han hadde vært på det sovjetiske håndballlandslaget på 60-tallet og likte Norge godt. Så byr jeg denne atamanen en sigarett, så sier jeg, kan det være helt nødvendig å skyte min medarbeider? Og så bannet han stygt på russisk og sa han, så tar han med deg. Og det var så mye fra død. Du er på vei på lørdag, skal du ned til Krim. Ja. Du har tilbrakt veldig mye av ditt liv i Russland. 18 elevåret, Fredrik, i løpet av de siste 40 år. Du har også fått møte de store lederne, ja. Både Gorbatsjov, kjente deg jo etter hvert godt, Jeltsin. Gorbatsjov sa da han var 80 år til den store teaterlegenden Jurij Lubimov i Moskva. Da pekte han på meg og så sa han,
den der fyren fra Norge var den frekkeste journalisten da jeg styrte dette landet. Jeg har aldri vært berømt for min høflighet. Har du møtt Putin? Ja. Jeg kjenner ikke Putin, men jeg kjente godt sjefen hans, borgermester Anatolij Sobchak i St. Petersburg. Og etter det kommunistiske statskuppforsøket i 1991, så sitter jeg i Smolny-palasset i daværende Leningrad og diskuterer frihetens vilkår i Russland med borgermester Anatolij Sobchak og drikker kaffe. Da kom hans kontorsjef inn og fikk fylle på kaffe. Han fikk jo naturligvis ikke sitte inne når det var utenlandspresse. Og den kontorsjefen het Vladimir Putin. Og på forværelse... Han burde være det i dag også, tykker jeg, kontorsjef. Jeg er ikke uenig med deg i det. I midlertid, på forværelse, Gyllenhammer, ja, satt den 23 år gamle studenten Dmitri Medvedev og passet på telefonen. Så jeg pleier å si, Fredrik, at noen går det fremover for i verden. De blir presidenter i Russland og greier. Mens andre er evige Moskva-korrespondenter. Ja, det är bittert. Jag måste få ställa en fråga. Hur ser det ut just nu? Går vi mot en hårdare tid i förhållandet mellan Ryssland och resten av världen? Det gör vi, va? Den russiska hetsen mot Ukraina nu, ja, är helt detsamma som russarna brukte mot Polen, ja, hösten 1981, för 33 år sedan. Ja. Det är Kristi ålder, det tid för korsfästelse. Ja. Och då som nu så är det beskyllningar om fascism. Ja. Ett hat. Du får aldrig höra vad västen säger. Ensrättningen är fundamental och det är en hets som varslar om en ny kallkrig. Det verkar gå ungefär mot sovjetdemagogi, gör det inte det? Ja, jag säger heller att nationalismen har kokt över i skallen, ja, på Putin. Ja. Jag ska tillbaka till Moskva i morgon, ja, så jag får styra käften med lite. Det finns en historia om dig att du bidrog till Berlinmurens fall. Är det en överdrivelse? Vet du vad? Jag kände väldigt gott statsminister Nikolaj Ryzjkov, som var regjeringssjef i 5 år i Kreml under Gorbatsjov. 3. oktober 1989 får jeg et halvtimes intervju i Kreml. Og da prøvde jeg å være litt sånn som deg. Jeg begynte med statsministeren å spørre, når gikk du sist barfot gjennom fuktig gress? Sånn nei? Du gjorde sånt i dag bare. Og samtidig kokte demokratiopprør i Øst-Tyskland. Og først halvveis ut i dette halvtimesintervjuet, så tok jeg risken på å si. Ja, i går ropte de på frihet, Gorbatsjov og Perestroika i Dresden og i Leipzig. Er dette pinlig for dere? Så svarer Nikolaj Ryzjkov, Sovjetunionens regjeringssjef, nei, hvis det vi strever etter er i samklang med forhåpningene i andre nasjoner, så kan vi ikke kalle det for pinlig. Så han støttet demokratiopprøret i Øst-Tyskland, ja, samtidig som de hadde 360 000 sovjetiske soldater i DDR, mange av dem med tanks. Putin burde lært av det. Og dette intervjuet, det ble vist... Det gikk på luften den 3. oktober 1989, og da satt bergenseren Per Tressel som norsk ambassadør i Øst-Tyskland og sendte meg en telex etter vår nyhetssending, Dagsrevyen, med den lakoniske tekst «Nå er de pinet og gjort det i Kreml». Da var det ingen lenger som støttet på mot Gorbatsjov. Du har en familiebakgrunn som er ganske interessant, og som har noen fellestrekk med PGs familiebakgrunn. Mm. Nemlig at store deler av din slekt ble utryddet under holocaust. Hvordan preger det en familie? Preger en familie i 3-4 generasjoner. Og min farfar overlevde fordi han hadde svensk medborgerskap. Min oldefar kom fra det som i dag heter Latvia, til Trondheim via Sverige, hvor de bodde noen år. Så min farfar Israel Moisevic Steinfeldt, han var svensk medborger. Hans yngre bror ble norsk. Hele familien gikk til Auschwitz. Det var en svensk ung diplomat som senere ble verdensberømt, som var i Oslo i 44, for min farfar ble angitt på et sent tidspunkt. Og det var den senere svenske ambassadøren i Chile.
som reddet så mange under Pinochet. Han sørget for at jøder i Norge, som var svenske medborgere, ikke ble sendt til Auschwitz. Og det reddet min farfars liv. Mens min far fikk gå gjennom kjøttkvern til Gestapo. På hvilken måte da? Tortur. Han var min logmann. Han var motstandsmann? Ja, han var satt i konsentrasjonsleir og drev med englandsfart. Men det er klart... Hva har dette, hvordan har dette påvirket deg? Ja? Det er klart at du blir i hvert fall ikke fascist. Og du blir ganske antitotalitær i din legning når dine forfedre har gitt deg sin overlevering av hvordan nazismen fungerte. Hvordan har den bakgrunnen preget deg, Peggy? Jag har präglat mig ganska mycket därför att under andra världskriget och dessförinnan, men då var jag bara 2 eller 3 år, så var det väldigt mycket diskussion om detta i mitt föräldrahem. Och min mamma som gifte sig med en svensk som var min far, hennes familj, de var 48 stycken som var kvar i Tyskland och hon och hennes syskon hade kommit till Sverige. Där hennes far ansåg att det inte bo i Tyskland skulle vara livsfarligt om man var judisk. Och 48 stycken av dem blev mördade i koncentrationsläger. Tror du det har haft en påverkning på din personlighet? Ja, det har påverkat min syn på människor, min syn på samhällen och mitt hat egentligen mot tortyr och auktoritära regimer. Jag tycker att Putin nu visar sådana takter så att han är en skräckfigur. Du, mitt under allt detta som skedde så vill de som följer dig från Norge, publiken i Norge, märka att du plötsligt försvann. Ja. Jo då, det gick i ett sätt från och med EU-toppmötet i Vilnius. Jag har inte jobbat så mycket sedan Berlinmuren föll till 89-90. Min kone Julia och jag, vi fick 7 dagar i Norge i julen, landade 29 december i Moskva, bombe, Volgograd, terror. Och så gick det. Ett sätt så var det OL-öppning, så var det en uke i Kiev. Jag måste avbryta däckningen av OS, som man säger på svenska, OL. Och vi fick olympiska leker, säger man i Norge. Ja, riktigt. Så var det Kiev, och då hade, för det var ju jobbing i ett sätt, vi hade avtalat att då drar vi till syden. Så var det 2 dagar med ro och fred, och vi flög till Vietnam, Julia och jag. Och så började det koka igen, och då, till och med den norska ambassadören i Moskva, där du Namtvedt fikk mye telefoner om hvor det ble Steinfeld. Det var noen da som enten håpet, fryktet eller trodde at jeg var skutt i Kiev. Men så galt eller så barn var det ikke. Du var på ferie? Jeg var på ferie. Det trengte jeg. Er du god på å være på ferie? Kan du skru av? Har du en avgang? Jeg tar nyhetsantabus. Nyhetsantabus? Ja, jeg spyr hvis jeg hører nyhet. Men jeg tar aldri med meg jobben hjem. Nej, jag har ju 4 ungar. Nu är ju de ju vuxna. Jag hörte ju dig snacka om din datters bok. Min äldsta datter som är diplomat. Där pappa var ute på jobb så upplevde hon sin barndom när hon skulle lägga sig vid att hon måtte susse pappa på tv-skärmen, för han var ju aldrig hemma. Och min tredje datter, Katrine, som också är diplomat. Jag är inte diplomatisk. Hon, då hon var liten, vi bodde i Moskva, det gör vi ju alltid. Da sa hun at Gorbatsjov var pappas beste venn. Når pappa aldri var hjemme, så spurte hun mamma, hvor er pappa? Jo, han er i Kreml hos Gorbatsjov. Og da sluttet den lille piken, som nå er 27 år, at da måtte Gorbatsjov være min beste venn. Så vi får våre fakturer. Hans-Wilhelm, tusen takk for at du er med oss her i dag.